Herre, miskunne deg. Herre, miskunne deg. Kristus, miskunne deg. Kristus, miskunne deg. Herre, miskunne deg. Herre, miskunne deg. Gud, Fader i himmelen, miskunne deg. Verdens frelser, miskunne over oss. Gud hellige ånd, miskunne over oss. Hellige treenighet, en Gud, miskunne over oss. Hellige Maria, Guds mor, be for oss. Hellige Mikael, Gabriel og Rafael, hellige engler, hellige Jesaja, hellige Johannes døperen, hellige Josef, alle hellige profeter og patriarker, hellige Peter og Paulus, hellige Andreas, hellige Johannes og Jakob, hellige Thomas, hellige Filip og Jakob, hellige Bartolomeus, hellige Matteus, hellige Simon og Judas Thaddeus, hellige Matthias, hellige Markus, hellige Lukas, alle hellige apostler og evangelister, hellige Maria Magdalena, hellige Stefan, hellige Ignatius av Antiochia, hellige Laurentius, hellige Franciscus, hellige Dominicus, hellige Johannes Maria Vianne, hellige Birgitta, hellige Lucia, hellige Agnes, hellige Cecilia, hellige Halvard, hellige Magnus, hellige Sunniva, hellige Øystein av Nidaros, hellige Olav, hellige Clemens av Alexandria, hellige Johannes Chrysostomos, hellige Ambrosius, hellige Augustin, hellige Basilios, hellige Benedikt, hellige Bernhard, hellige Antonius av Padova, hellige Thomas av Aquinas, hellige Katarina av Siena, hellige